Tusen takk, og tusen takk for at det så mange som har møtt opp. Og her det jo mange som har jobbet med Oslofjorden i veldig mange år. Det ble nevnt her også, jeg var så heldig å få lagt frem forslag om helhetlig plan for Oslofjorden på Stortinget i forrige periode. Men jeg tror jeg har drevet valgkamp på dette både i... Vi gjorde det i 2001, en ting var nå sist, og så gjorde det i 2013, jeg tror Sørmøy gjorde det i 2009 også. Og akkurat som mange her, så har jeg også jobbet i mange år med politikk som omhandler Oslofjorden, men da som bystyrerepresentant i Oslo, eller byråd i Oslo, hvor det har vært spørsmål om opprydning av havna, som var kontroversiell i sin tid, og så er det jo mye av den fritidsaktiviteten som mange har mye med. Oslofjorden har jo vært en voldsom utvikling også de siste 100 årene. Mye av det har jo egentlig vært positivt. Det er mye av den... Både den forurensning som tidligere var helt vanlig, enten det er vann og avløp, kloakken som gikk rett i fjorden, eller det var avfallsplassene i seg selv som ute på Langøyene som ble lagt rett i fjorden, så har det jo skjedd mye som positivt, samtidig som trykket på fjorden fortsatt der, og kanskje har blitt også økt etter hvert som befolkningen også øker. Og etterfor befolkningen øker, så vil jo selv om det vi gjør mye bedre, så vil det likevel trykket på fjorden være der. Så det er ingen tvil om at Oslofjorden trenger en helhetlig plan. For det mange planer, og de bra, men du trenger, det vannforvaltningsplaner, det mange andre, men det den helhetlige planen som vi også trenger for å knytte dette sammen. Og i det forslaget på Stortinget, som jo ble enstemmig, så det også dette her, det brei enighet om at det nødvendig, og jeg tror vel også både i fylkestingene og i kommunestyrene rundt fjorden, så det brei enighet om at vi trenger å ta bedre vare på fjorden. Så da handler dette mer om, ja, hvordan skal vi gjøre det? Og det jo alltid det den praktiske politikken og de praktiske tiltakene som til slutt teller. Og i vedtaket på Stortinget står det at Oslofjorden både matfat, rekreasjonsområde, trafikkåre og kulturminne. Derfor trengs en helhetlig plan for å bli en god, for å få en god bærekraftig bruk av fjorden. Så dette også et sitat fra forslaget, som ble enstemmig vedtatt. Og fra min egen del også, siden jeg var forslagsstiller, så det jo spesielt hyggelig selvfølgelig å kunne komme tilbake da, og få det vedtatt på Stortinget, og så være statsråd og skulle gjennomføre. Det sånn. Så det legger et godt grunnlag for det videre arbeidet og intensiteten omkring det. Rundt Oslofjorden det en stor befolkning. Oslofjorden den 120 kilometer lang fra Bunnefjorden til Færderfyr. Men en arbeid med en helhetlig plan den skal også omfatte kysten til og med Telemark og fra svenske grensa. Det bor 2 millioner mennesker i dette området. Og Oslofjorden den fjorden i Europa med størst aktivitet. Ikke bare fordi det bor mange her, men også fordi det mange besøkende. Fra resten av landet, men også det som kommer innover fjorden med fergene. Oslofjorden populær med god grunn, det så vi også i den filmen her. Den har unike kvaliteter, og det stor aktivitet, og selvfølgelig spesielt om sommeren. Denne konferansen starten på arbeidet som skal munne ut i en helhetlig plan for Oslofjorden. Fjorden skal omfatte sjø- og kystområdene, som jeg sa, fra svenske grensa til Agder. Og jeg har som mål at den skal være ferdig innen sommeren 2020. Så det også det tidsperspektivet som vi har. Spørsmålet hvordan vi håndterer alle de kryssende hensynene i en fjord som brukes av så mange til så forskjellige ting. Og planen skal som mål å åpne god miljøtilstand, restaurere viktige naturverdier, fremme et aktivt friluftsliv og ivareta det biologiske mangfoldet i fjorden. Og nå skal jeg ta for meg egentlig tre ting. Det ene hva kjennetegner Oslofjorden, hvorfor vi trenger en helhetlig plan, og hvordan alle skal kunne bidra inn i det planarbeidet.
Oslofjorden et viktig naturområde. Fjordnaturen både variert og spesiell. Her både svaberg og sandstrender. Den lengste rullesteinstranda i Skagerrak på utsiden av Jomfruland, nesten 7 kilometer lang, og nå også en del av nasjonalpark. Vi finner kystfureskog, edelhavskog, strandenger og strandsumper. I sjøen det tareskoger og ålegrasenger. Et av verdens største innaskjærs korallrev ligger ved Hvaler. Området rundt Oslofjorden det mest artsrike i Norge. Det tror jeg mange som ikke klar over, både av de som bor her og ellers i landet. Så fjorden et leveområde for et rikt dyreliv med fisk og sjøfugl. Nasjonalparkene Ytre Hvaler, Færder og Jomfruland sikrer viktige naturverdier både i sjø og på land, og disse nasjonalparkene også viktige for friluftslivet. Og Oslofjorden et flott friluftsområde for en stor andel av Norges befolkning. Her kan drives med fisking og bading, båtliv og hytteliv. Og historien har satt sitt preg på området. Oslofjorden bærer preg av at kysten og havet alltid har vært viktig. Mange deler av Oslofjorden har hatt bosetting helt siden istida. Kulturminnene ligger jo mange steder. Her fra Oslo så det oppe ved Ekeberg, hvor de har de viktigste helleristningene. Og Oslofjorden også en av de mest, og den mest trafikerte fjorden i landet, og også den fjorden i Europa med størst aktivitet. Her mye fergeruter og annen nyttetrafikk. Fjorden utsatt for marin forsøpling og annen forurensning, som jo skader dyreliv, og ikke heldig eller for de som bruker kysten. Så for meg ikke vanskelig å mene at vi trenger en helhetlig plan. Det stor aktivitet, som jo i seg selv sliter på miljøet i fjorden. En god bærekraftig bruk av Oslofjorden i dag vil også sikre en for framtiden og nødvendig. Den må sikres både som en viktig ressurs for friluftsliv og rekreasjon, samtidig som vi tar vare på fjordnaturen og unngår at friluftslivet også med på å legge press på naturmangfoldet. Og selv om muligheten for friluftsliv gode, det viktig likevel å se om tilgangen til fjorden god nok. Det alltid muligheter for å gjøre ting også bedre og tilrettelegge bedre enn det det i dag. Og vi kjenner alle til problemstillingene, som ofte jo enkeltsaker og enkeltbeslutninger som fører til nedbygging, ulovlige stengsler, vanskelig adkomst og manglende tilrettelegging, som gir redusert tilgang til fjorden. Dette må det ses nærmere på i arbeidet med planen, og samtidig må kartlegge hvilke andre utfordringer som friluftslivet har i fjorden. Dagens bruk og påvirkning av fjordområdet gjør det viktig med en god forvaltning. En helhetlig plan vil også bidra til dette. Det skjer mye positivt for å ta vare på Oslofjorden. Blant annet foregår det en svært viktig arbeid gjennom de to vannforvaltningsplanene som berører fjorden, som jo helt grunnleggende for å få en bedre kvalitet. Alt arbeid som foregår i vannforvaltningsplanene en viktig bidrag til en helhetlig plan. Og vi trenger en plan som kan samordne, supplere og forsterke det positive som allerede gjøres. Så jeg håper at arbeidet med planen vil øke bevisstheten om verdien av Oslofjorden og mobilisere til innsats for å ta vare på fjorden. Det mange interessegrupper og institusjoner med mye kunnskap om fjorden, ikke minst lokalkunnskap. Denne kunnskapen vi avhengig av for å få en god helhetlig plan. Og vi trenger innspill i forbindelse med denne konferansen, og også i arbeidet som gjøres senere. Og vi trenger også dugnadsinnsats. Kampen mot Stillehavsøsters en av disse, som jo sprer seg i store deler, eller i raskt tempo i deler av fjorden. Den fortrenger stedegne arter som blåskjell. Og 30% av dagens blåskjellbanker i Oslofjorden ligger i områder som kan få Stillehavsøsters i årene som kommer. Den kan også få konsekvenser på badelivet.
Det er skarpe skjell som kan gi kuttskader. Vi har en handlingsplan mot arten, men du er også avhengig av et samarbeid for å klare den innsatsen som er nødvendig for å begrense spredningen. Og vi har i de siste årene sett et stort engasjement om marin forsøpling og plastforurensning. Altså i den, og den innsatsen som ble gjort i år for å rydde strender, og den, det som er gjort i vår, altså i år så er vi, var vi oppe i over 100 000 frivillige som deltok over hele landet. Det er også en del av den frivilligheten som vi trenger i årene framover. Men det viktigste er jo ikke bare å rydde opp, det viktigste er jo å få en politikk og en, og, som gjør at den mengden med plast som kommer i fjorden reduseres i årene framover, og det ikke blir den, bare den opprydningen på andre, eller i sluttenden. Vi legger vekt på at vi må ha en kunnskapsbasert forvaltning, og gi jo støtte til flere prosjekter for å samle inn kunnskap. I Klima- og Miljødepartementet så har vi tildelt 670 000 til kartlegging av sjøbunnen til marint økologisk grunnkart for Oslofjorden. Vi har også tildelt 900 000 til et prosjekt om kysttorsk i ytre Oslofjord og i relaterte tema. Og det er viktig at arbeidet med denne planen ikke hindrer at kunnskapsbaserte og gode tiltak iverksettes umiddelbart. Det er akkurat som med kampen også mot plast, så er det mye som gjøres kontinuerlig, akkurat som det også er mye arbeid som gjøres kontinuerlig for å begrense også den avrenningen som er til fjorden, enten det er fra kloakk og vann og avløp, eller det er fra landbruket. Og vi har jo også prosjekter som pågår, blant annet disse forsøkene med vasking av fritidsbåter, sånn at du slipper å bruke, eller ikke skal bruke bunnstoff. Dette er jo forsøk i Volden, og det er vel også ett til som det er forsøk på Nesodden. Som også vi må trekke erfaringer av, og kunne ta beslutninger også underveis. Så selv om vi skal ha en helhetlig plan, så må ikke det være at vi skal vente på den til du setter i gang med tiltak. Det er mye arbeid som også skal gjøres underveis. Og nå i 2019, og som et eksempel på det, så starter vi også arbeidet med opprydding i forurenset sjøbunn i Horten. Det vil strekke seg over 3 år, og statlig støtten er på 90 millioner kroner. Og i år så ble vi jo ferdig med den oppryddingen i Sandefjord, og tidligere så har jo den første store oppryddingen var jo her i Oslo, som vi også nå ser resultatene av etter hvert som tiden går, og livet vender tilbake til de forurenset områdene. Og det er bra at fiskerimyndighetene nå også vurderer nye tiltak for å bedre situasjonen for kysttorsken i Oslofjorden, som jo veldig mange er opptatt av. Den er jo en kritisk situasjon, og det må gjøres tiltak for å sikre den i årene framover. Men på denne konferansen tar vi utgangspunkt at i det vi har av kunnskap om Oslofjorden og Stortingets mål for planen, vi må konkretisere hvilke utfordringer vi står overfor og vise hvordan utfordringen kan løses gjennom en helhetlig plan. Dagens program er delt i 3 hoveddeler. Først ser på hva vi har av kunnskap om fjorden, så tar vi for oss hvilke utfordringer vi står overfor, og til slutt åpnes det for innspill til planen. Innspillene ble en viktig grunnlag for hvordan vi videre organiserer arbeidet med planen. For min egen del så gleder jeg meg til denne dagen, og jeg har i hvert fall klart, så jeg skal være her den første delen. Jeg kan dessverre ikke være hele dagen, men jeg gleder meg også til å få oppsummeringen etterpå. Så med det så synes jeg at nå skal vi glede oss til denne. Jeg ser frem til et godt samarbeid om planen, om hvordan vi skal sikre miljøet, hvordan vi skal sikre friluftslivet, og hvordan vi nå skal lage en plan
for framtidens Oslofjord. Oslofjorden har en lang historie. Nå skal vi legge grunnlaget for det som skal være og den utvikling vi skal ha i tiårene framover. Så når vi sitter her og har denne planen, synes jeg også man skal ha med seg bildene fra den filmen i begynnelsen. Alle har sitt bilde, alle har mange opplevelser fra Oslofjorden. Det er bare å huske på hvor fabelaktig fantastisk denne fjorden er, og nå skal vi lage en ordentlig god plan for framtiden. Så med det sier jeg tusen takk. Tusen takk, statsråd. Altså, vi har et veldig tettpakket program her i dag, for hovedhensikten med konferansen er å la mange komme til ordet og presentere sine tanker og sine innspill. Men hvis dere har, liksom, hvis det er noen som, har, som skal få lov til å få tid til spørsmål, så er det statsråden. Så hvis noen har ett eller to spørsmål, så har vi to minutter ekstra til det. Så kan dere rekke opp hånda. Der er det et spørsmål nede i salen. Veldig bra. Og der. Der kommer den. Takk. Hei, jeg heter Heidi Nilsson. Jeg jobber i Oslo Havn. Jeg er veldig glad for at du nevner nyttetransporten og ferjene. Det er en viktig del av fjorden, og vi må finne en helhetlig plan som ivaretar det, som er det kjempeviktige midlet vi har for å nå klimamålet. Så det er jeg veldig glad for at du gjorde. Og så ser jeg at jeg er litt ensom på dette temaet. Det er veldig mange marinbiologer og forvaltere som er opptatt av mangfoldet. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan til å spre informasjon om nyttetransporten, hvis det er noen som lurer på noe. Takk. Men det blir jo en viktig del av en sånn helhetlig plan. Når du sier en helhetlig plan, blir jo avgrensningen annen. For det er jo alt selvfølgelig som er det mest opplagte, er å ivareta livet i fjorden. Det må vi gjøre. Du har vannforvaltningsplanen. Det er hva vi trenger å gjøre i tillegg til det. Hva vi spesifikt må se på inn mot kysttorsk. Hva vi kan lære om hvilken alt det fritidsfiske som var, hvilken betydning har det. Men det er også hvordan skal vi gjøre fritidsflåten? Eller skal vi også i denne planen se på hvordan skal vi gjøre fritidsflåten mer miljøvennlig? Og nyttetransporten? Og hvordan skal vi nå også de målene som skal gå i å ha en, hva skal vi si, en ren aktivitet opp av vannet i fjorden i fremtiden. Og så vil jo det gå over også i andre ting som vi jobber med. Vi driver også med en handlingsplan for grønn skipstransport, som også vil gå over i hverandre. Så jeg tror at det er en viktig del av det vi må gjøre, er liksom, hvilken avgrensning skal vi ta, og hva er vi på en måte tar naturlig som deler også i andre prosessen som pågår, sånn at vi ikke gjør dobbelt arbeid, men dette henger sammen i en helhetlig plan. Så helhetlig plan kan være litt diffust, men det er velvalgt, nettopp fordi det gir den nødvendige fleksibiliteten for hvordan vi skal få dette til. Det viktigste er jo at du skal ha konkret politikk og endring i årene fremover. Så tror jeg det var et spørsmål her nede. Hallo. Ja, kort, Per Erik fra Naturvernforbundet. Jeg har også kontor i Telemark, så jeg følger med i ytre Oslofjord, for å si det sånn. En del av kommunene er jo veldig opptatt av nye arbeidsplasser og sjøbaserte arbeidsplasser, og så vet vi nå at det også planlegges faktisk oppdrett på land og i sjøen i Skagerrak-området. Så det store spørsmålet er jo på en måte om regjeringen vil åpne for det, og hvilke betingelser man da vil stille i tilfelle. Og mange lurer jo på om våre kystområder har samme bæreevnen som Vestland og Nord-Norge, sånn at det er jo et spennende tema i forhold til utslipp, eutrofiering for eksempel. Ja, det er ikke et spørsmål jeg har hatt hos meg, og det vil vel eventuelt ligge hos fiskeriministeren, så jeg tror ikke jeg skal svare på hans sitt vegne, men det har ikke vært noe tema som jeg har hatt inne hos meg, at vi skal legge til rette for det, så jeg tror ikke jeg kan svare noe annet at det får være en del av det som da er innspillende inn i en sånn helhetlig plan. Flott, da har jeg ikke sett flere som har rekt opp hånda, men da skal du få den boka som alle foredragsfoldere får her. Folk og fisk gjennom 10 000 år, en bok om Oslofjorden. Tusen takk. Takk.